Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så har vi en first impression video. Jeg bare filmer intro nå, og så skal vi oppdatere dere i løpet av dagen med telefonene våre, siden litt sånn vlog-stil, sånn som sist. I dag så skal vi prøve enda et leppeprodukt, det var det vi prøvde forrige gang også, men i dag så er det en sånn kombinasjon-ting. Det her er Isadora Sculpting Lip Liner Waterproof i nummer 56 Rosewood, og så er det da Lip Desire Sculpting Lipstick i samme fargen, 56 Rosewood. Det her er en sånn ny serie som Isadora har kommet ut med. Vi kjøpte våres på Cubus, og det er da at du får en lip liner som følger med leppestiften, og jeg synes det er helt genialt. Så det her er fargen jeg skal prøve. Guru skal presentere fargen hun skal prøve, for hun skal prøve en annen farge. Og så får vi se hvordan det her holder. Egentlig så pleier jeg når jeg tar på meg lip liner å fylle inn hele leppa. Men jeg tror det at for å få et ordentlig, ordentlig sånn feel for det her, så tror jeg jeg skal fylle inn bare overleppa. Og så bare tar jeg og så skisser jeg ut underleppa, og så ser vi om det blir noe forskjell. Jeg liker fargen veldig godt i hvert fall. Da har jeg fylt inn overleppa og bare skisset rundt underleppa. Jeg skal innrømme det at den fargen her var ikke så sterk som jeg trodde, og det er egentlig ganske positivt. Men det er en veldig fin sånn rosa farge. Jeg ser på kamera nå at det ser ut som jeg har fylt inn begge både opp og nede, men det har jeg ikke gjort. Jeg vil nevne at det her er en sånn twist top lip liner, pluss at den er ganske spiss, og det liker jeg. Jeg liker egentlig bedre sånne lip liner som det her, som man kan på en måte skru opp, enn de man må spisse og sånne ting. Gjør det litt bedre, men som regel, skal vi se. Det er ikke sånn her, for noen ganger så følger det med en sånn spisser på lip liner som du skal skru på. Over til leppestiften. Den også kommer med en ganske sånn fin spisstupp, som da skal gjøre det lett å ta på. Lyset er kanskje litt feil her inne, men jeg viser dere et litt mer nærbilde i vloggen. Den blir mørkere når du tar på leppestiften, men jeg synes fargene matchet veldig bra sammen, det gjorde de. Da er det min tur. Jeg skal teste ut de to her. Jeg har i fargen, hva var det vi fant ut? Praline. Skal vise det. Jeg kommer til å fylle ut hele leppa, bare fordi at jeg tar aldri på meg lip liner hvor jeg bare liksom tegner rundt. Jeg fyller alltid inn hele leppa. Så da tenkte jeg, da gjør jeg det nå også. For det er sånn jeg kommer til å bruke den. Digge fargen. Hva er sånn det er sagt? Da har jeg fått på meg bare lip lineren, og fargen er utrolig kul. Den her kunne fint brukes bare den. Så jeg er veldig spent på når jeg nå får leppestiften på. Digger det at det er sånn twist-up, og at den går så mykt på at man trenger å liksom skikkelig tegne. Pluss på den. Fancy! Det er kanskje en litt mørkere farge enn det jeg er vant til, men det gjør ikke noe. Man må alltid prøve noe nytt. Så det blir veldig spennende å se hvordan denne holder i løpet av dagen. Nå sitter vi i bilen, og vi er ferdige med sminke og alt. Guru har fått på seg sin, og jeg har fått på min. Foreløpig så har det ikke gått av noen ting. Nei, ikke det. Han er veldig behagelig å ha på seg. Han er kanskje litt sånn tørr. Nei, ikke, altså tråd? Sticky. Sticky? Ja, min er det. Men jeg, liker på en måte det da. Jeg trenger, altså jeg synes ikke, hvis leppestiften blir for matt, så blir jeg bare tørr på leppen uansett. Men jeg tok sånn, også sånn på papir, vet du, sånn som gamle damer gjør. Når du tar litt sånn dopapir mellom leppene, bare for å få det, for ellers så får jeg det på tennene. Sånn som gamle damer gjør. Ja, men ellers så får jeg det på tennene overalt. Ja, jeg gjorde ikke det, men foreløpig så er jeg veldig, veldig fornøyd. Jeg føler meg kanskje litt oversminket for å sjekke ut fra en campinghytte, men det gikk greit. Han var veldig koselig, og så stod vi i resepsjonen. Men så vi oppdaterer dere i løpet av dagen om hvordan det holder. Nå har vi ikke prøvd å spise eller drikke noe enda. Nei. Så
så vi får jo se hvordan det går når den tid kommer. Men vi spiste liksom, det er ikke lenge siden vi spiste frokost, så vi skal ikke spise på en stund en dag. Nå har vi spist lunsj, og fargen er ikke helt borte, men jeg ser det at han her mer borte på underleppa enn på overleppa, for overleppa fylte jeg jo ut. Så jeg tror jeg skal ta på meg nå på nytt. Igjen så kommer jeg ikke til å ta noe lip liner her. Bare fylle på med litt av leppestiften. Men jeg syns faktisk det at han har holdt veldig bra. Veldig behagelig å ha på seg. Så det jeg har jo hatt dem nå siden halv ti, da. Ja, så we like, we like. Som sagt så har vi hatt på han de her siden halv ti. Ja, klokka er nå... Ja, si halv to, noe som vil si fire timer. Og jeg synes det er ganske bra med farge. Den smitter ganske mye av, men nå har jeg både drikket og spist på de fire timene, og det er ikke gærent, altså. Så man synes, altså, jeg har jo fortsatt farge, så absolutt veldig fornøyd hittil i hvert fall. Avslutter vi denne first impression-videoen. Som dere ser så er nå all fargen borte. Den forsvant etter at jeg spiste i stad. Hvis du drikker, så holder fargen. Hadde du spist med gaffel for eksempel, sånn at ikke leppene var borte i maten, så tror jeg det ville holdt gjennom det også. Men vi spiste en panini, og da forsvant leppestiften. Men jeg vil si det at jeg liker den her utrolig, utrolig godt. Jeg synes det var veldig, veldig... veldig, veldig bra holdbarhet på det, for at ting skal holde gjennom at du spiser og drikker, det pleier ikke å være et veldig krav for meg. Jeg fikk heller ikke noe på tenna, og den ble ikke veldig tørr. Jeg tror jeg vil neste gang ta og fylle ut leppene mine med lipplineren, og så ta leppestiften over. Jeg synes den holdt mye lenger enn der jeg bare hadde skisset rundt. Så jeg tror det er en fin måte å bruke det på. Også for meg så holdt det veldig mye lenger på grunn av at jeg fylte inn alt sammen. Ja. Pluss at det er det jeg pleier å gjøre, så da... Og så er det bare det å huske på at den smitter litt. Ja. Så ta også, vær forsiktig med tanke på klær og sånne ting. For at den smitter egentlig hele tiden, mens du har, når det er farge der, så smitter den litt. Ja. Men jeg opplevde ikke det at han liksom på en måte gikk utenfor og sånne ting, men han smitter litt hvis du er nær, for eksempel, og sånne ting. Men en stor tommel opp fra min side, for jeg likte det veldig godt, jeg har veldig lyst på flere av fargene, for de her var utrolig bra, og som sagt så likte jeg det at du får lipliner og leppestift i samme farge, klart til å matche, så du slipper å liksom tenke ut det selv. Liker jeg. Veldig bra. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Har du noen siste tanker? Bare veldig enig med deg, egentlig. Ja, men da takker vi for at dere så på den videoen her. Trykk liker hvis dere liker first impression-videoer, og så snes vi i morgen. Ha det! Ha det!